5-1 over Trondheim på tirsdag. I går var det Bergen som skulle grilles i Stjernehallen. For røde, gløhete Fredrikstad-gutter tvinnet Bergen rundt lillefingeren og kunne med et imponerende godt powerplay plassere Bergen i skammekroken. Noe av æren skulle superparet Petter og Paolo Sobek få. Den kombinasjonen har vært vår sterkeste hele veien, men de har slitt med å gjøre mål, og det kommer jo i dag. Det er de som setter standarden og gjør de første målene og på en måte viser vei, og så følger resten av laget på, så det er viktig. Det prates om at Petter og Paolo Sobek er en uslåelig kombinasjon. Er du enig i det? Ja, det var en fin kombinasjon, men vi spiller nesten hele liv sammen, og det er, vi vet hvor er andre, og vi trenger ikke mye tid for å se og finne broren min, og bror finner meg, og det var bra i dag. Jeg er veldig fornøyd for det. Og med superbrødrene Sobek i front kunne Jonas Gabrielsen, Magnus Selvåg, Thomas Mannhoff og Pasi Kangas følge opp, og til slutt servere oppmøtte 1200 tilskuere, 10 skåringer og en eventyrlig målfest i Stjernehallen. Ja, jeg er veldig fornøyd. For det første får vi 3 poeng, 3 kjærkomne poeng, det er viktig. For andre så er det hyggelig for guttas del at de får spille ut litt, gjøre mye mål. Og så gleder de meg at det er stor stemning i hallen og til publikum til livet. Seier for Stjernen ligger igjen erkerivalene med lik poengsum. Sparta ligger på en 6. plass, men Stjernen på en 7. I dag går bonusrundens returoppgjør av stabelen. Stjernen på bortebane og Sparta.